dette blir veldig bra. Det blir bra uke. Nå har vi innsjekking. Vi har akkurat fått disse kule gule båndene. Vi skal på Blomheim skole, og vi skal på Glemt bilen på bussen, og bussen er der. Nei, vi venter på å slippe inn i Fjellhallen på åpningsshowet. Blir det bra, eller? Ja, jeg tror det. Ikke på TT, må du bare forholde deg til de tre B'ene. Babes, Baluba og bra stemning.